De får navn og nummer som passer. Og det var en to ganger i stolpen, og det var en ca. 30 meter. Der sklir bollen over mot 6-meteren. Og skyter rett på Göran Majla, som gir en liten retur, men... Men så skjønte jeg sånn at de har hatt et veldig godt guttelag i Hammerfest i fjor, som er nå på tur å vokse frem. Har jeg rett i det? Ja, det var en ny stor mulighet. Det var Marius Ernstsen som fikk et... Det er jo en familie med mange fotballtalenter, blant annet... Ny kjempesjanse til Hammerfest! De fikk en omgang på kant. Der burde det ha vært scoring. Det var... Da har dommeren sagt at vi har spilt i 45 minutter, og det er 0-0. Ja! Der kom scoringa! Det ser ut som det var Erik Sande Kristoffers litt grann hurtigere og vinner den litt hurtigere. Daniel Reginesen slår et greit legg på Fredrik Arnesen, som egentlig får det litt feil spratt på ballen. Men der har vi... Der er det 2-0. Kjempeangrep. Men til slutt så er det Daniel Reginiussen som satt den i kassa etter at han Stein Arne Mannsverk først prøver seg. Så se litt og følg med. Så det er faktisk ny kanonmulighet. Mange av de her yngre spillere våre som vi har jobbet med i noen år som... Skåring! To mål skårer Erik Sande Kristoffersen, som... Kan du se, Roger, om det er antydninger til noe bytte? Nei, de er enda i oppvarming alle fire. Jeg vet ikke om du nevnte i sted hvem er, men Nils Christian Utsi, Tor Magne Thomasen... Spiller fri Sande, som slår et glimrende slag. Og en typisk Sten Arne-skåring! Det ser ut som det er en stund siden han passet den drakten godt. Ja. Og gjennombrutet Daniel Reginiussen. Og han prøver å kippe den over i lengste. Det var en stor mulighet, og den må vi ta bedre vare på. Der er det mulighet da, å gå lengre frem og ha en mer kraftig avslutning. Kaptein Fosmo, som rødde fint under bak, tar med seg ballen med snart på 30 meter. Så flott igjen til Reginiussen. Det er litt viktig, synes jeg, av Dalen i en sånn her kamp å holde nullen. Altså, du skal ikke slippe deg ned på oss og la Hammerfest komme til skåringa. Akkurat der kom det. Og det var akkurat det, og det var Marius Kivijärvi som... Men nå tror jeg dommeren ser på klokka snart. Kan ikke være lenge igjen. Der er straffespark til Hammerfest på Romsdal, som har en dårlig avklaring først og prøver å rette opp i den med å følge Hammerfest-spillet. Her er det uten press, og det er vel nok så garantert at det her er scoring. Og Panur Romsdal redder straffen, men Kivijärvi setter returen i mål.